Se på denne Wiggins. En helt ny verden, tjokkfull av gull, som venter på meg. Og masser av opplevelser som bare venter på oss, per se. Tror de at vi møter den ville? Om så skjer, skal vi nok gi dem en proper engelsk velkomst. Åh, gavekurver! Han som hadde så fine anbefalinger. Det er perfekt, guvernør. Vannet er dypt nok, vi kan gå helt inn til land. Hei på deg, Percy. Utmerket. Gi ordre. Har gjort alt. Jeg har samlet noen som er klare til å dra. Hva angår de ville, så regner jeg med at du vil sørge for at de hedningene ikke forpurrer vårt oppdrag. Vel, hvis de ligner på indianerne jeg har slåss mot før, så skal jeg nok klare det. Bra. Det var alt, Smith. Går du snill. Se senere, Percy. Mennene liker Smith, gjør de ikke? Jeg har aldri vært en populær mann. Jeg liker dem. Du må ikke tro jeg ikke vet hva spitslikkerne ved hoffet sier om meg. Og ja, alt snakk om at jeg er en patetisk oppkomling som ikke har fått til noe. Jeg er ytterst klar over at dette er siste sjanse til ære. Men merk mine ord, Wiggins. Når kong James ser det gullet som tølperne graver opp, vil triumfen endelig bli min. Kom an, opp med farta! Det er helt utrolig. Og det er vårt. Jeg har aldri sett noe lignende. Og gjerne lignende på underbuksene til Ratcliffe for min skyld, så lenge jeg kommer i land fra denne hersens båten. Kom igjen, karer. Vi har ikke seilt så langt for å se på det.